himmelen. Mørket som utenfor passer på seg selv. Det første gang vi har konsert. Det første gang vi har konsert, ja. Definitivt. Mm. Og blir det min siste? Alle som tror på det, men samme kan det vel være. Vi har jo litt flyskrekk. Ja, så du tenker å spille på et fly, og så er jo ofte, har du sceneskrekk? Nei, men det har jo du. Nei, ikke så veldig, men jeg pleier å bli ganske nervøs når jeg skal gå på scenen, og Charlotte pleier å bli ganske nervøs når hun skal fly, så det blir sikkert et kjempefin konsert.